i den nederste delen av hjernen, det som kalles for hjernestammen, så har vi massevis av nervecellegrupper som driver aktivitet i våre muskler under ulike aktiviteter. Mens vi går, mens vi klør på oss, og så videre. Men veldig lite er kjent om hvordan de gruppene, nervecellegruppene i hjernestammen er koblet sammen med nerveceller i ryggmargen. Det som vi gjør er å behandle hjernen og ryggmargen med fargestoffer som lyser opp når nerveceller er aktive. Og det betyr at vi kan filme aktiviteten med et kamera, fordi hver gang en nervecelle blir aktiv, så lyser den opp akkurat som en lyspære. Vi tar hjernen og ryggmargen ut av dyr og holder dem i live i mange timer i et bad under fysiologiske forhold. Og da kan vi registrere denne aktiviteten over tid. Før i tiden så måtte man bruke elektroder som man stakk inn i hjernen eller ryggmargen for å fange opp elektriske impulser. Og det er relativt lett å gjøre, men man kan ikke gjøre det med så mange elektroder samtidig. Så det er veldig få nerveceller som man kan registrere fra samtidig. For omtrent 1,5 år siden, så begynte vi å bruke denne nye metoden med lyssignaler, og i løpet av ca. 6 måneder så klarte vi å gjenta og bekrefte alt som hadde blitt demonstrert i løpet av de forrige 40 år. Og det betyr at i løpet av 6 måneder til så skal vi kunne oppnå mye fremgang i forhold til det. Så vi virkelig har fått en fart i denne typen forskning, hvor vi kan kartlegge nøyaktig hvordan disse kretsene er koblet sammen og hvordan de fungerer.